her modell du snakker med Inger. Ja, men det har vi. Det har vi. Da må du bare ta turen inn nå. Ja, det er litt gavetrus. Vi er på Kristina modell. Inger her har sin siste arbeidsdag, har jobbet i 20 år. Inger, du blir jo nedlest av presanger her. Ja, altså, litt lesestoff må du få, vet du. Ja, det er så like så godt. Det er så like så godt. Tusen takk. Inger, kom litt ut på gulvet her, Inger, og dere to andre. Altså, etter 20 års tjeneste, du begynte her i 2001, så har du i dag din siste arbeidsdag på Kristina modell. Hvordan føles dette? Uvirkeligt. Rett og slett uvirkeligt. Det gjør det. Det blir et savn med gode medarbeidere og gode arbeidskollegaer, så jeg må si det at jeg kommer vel til å kjenne på det når det lir på, tror jeg. Hva har kundene sagt til deg i dag? Ja, de som har vært innom og fått gode ønsker og for pensjonisttilværelsen, og samtidig så de kommer til å savne meg. Ja. Men du er jo bare, ja, hvor gammel er du nå? Jeg er 72. Du kan holde koken i 5 år til, du. Jeg ser jo, ja, du spreker så. Ja. Ja, men det er godt å slutte med en slepende god bok, vet du. Ja, det er det. Ja, vel, Inger, jeg håper du klarer litt til. Ja, du har jo litt flere gjester her i dag, så da skal du få litt mer kake hos meg. Ja. Det er jo ikke vanlige arbeidsdag dette her, ser jeg, altså. Nei. I dag er det jo litt spesiell arbeidsdag, mye på grunn av at det er siste dagen tjener Inger. Og vi har hatt litt besøk her nå, for vi har jo en som ble 40 år også. Ja, det var ikke deg. Nei, det var ikke meg. Nei, jeg er blitt litt eldre enn det. Ja da. Nei, jeg har overtatt nøkkelen hennes i dag. Ja, ja. Jeg må legge bilder av 40-årsjubilanten her. Det er jo til venstre i bildet. Så da ble det 40-årsfeiring og avskjedsparty alt på en gang, Mona. Det gjorde det, vet du. Og 40-årsjubilanten, hun stod jeg og flagget til i dag. Jeg har sunget for henne også. Happy birthday to you. Ja. Og med flagg. Ja. Skål, ja. Skål for deg. Inger, har du alltid jobbet med klær? Nei, egentlig ikke. Jeg har jobbet 20 år her, og så før det så var jeg 5 år på Jans modell, og før det så jobbet jeg i dagligvarerbransjen. Ok, ja, hvor var det henne? Inne i Røyksund, lokalbutikken inne i Røyksund. For du er jo gammel i bu egentlig. Ja, jeg bor på fastlandssiden, vet du. Ja. Stemmer det, Mona, at du var med og ansatte deg, Inger, for 20 år siden? Ja, det stemmer. Og da var jeg jo butikksjef i denne butikken, og jeg bestemte meg for at hun skal vi ha med oss på laget. Det var det vi ville, og sånn ble det jo, heldigvis. Aldri angre? Aldri angre en dag. Hun er kanonflinke. Hvorfor er du blitt så avhengig av henne? Hun er jo veldig flinke med kunder. Hun er utrolig glad i klær. Det er jo viktig når du skal være her. Og fantastisk personlighet. Hun inkluderer alle. Ja, hun er helt fantastisk. Jeg har ikke annet å si om Inger. Fantastisk. Og så går det rykter om at du blir ganske teknisk oppegående. Det skjedde et eller annet her en dag inn. Ja, det gjorde det. Vi hadde i går faktisk, så hadde jeg en mann her inne som skulle ha en genser, julegave til kona si, og lurte på om Inger var på jobb. Og det var jo ikke, så da måtte vi gjøre noe som vi av og til har gjort med Inger. Vi ringet til Inger og hadde en FaceTime-samtale med henne. Og vi fant ut hvilken produkt kona hadde sitt på, og genseren ble pakket inn, og ja, alt gikk egentlig helt strålende. Han var fornøyd og veldig takknemlig for at vi hadde hatt Inger på telefonen. De stolte bare på en Inger, altså. Ja, du skriver ikke timer da, når du tar det på hjemme på kjøkkenet? Nei, jeg har ikke begynt med det. Hvor viktig har denne jobben vært for deg? Nei, det, jeg skulle akkurat si at du er glad i klær, og veldig kjekke kunder. Og det sosiale, selvfølgelig, med arbeidskollegaer, det betyr all verden. Det gjør det. Fantastisk arbeidsplass. Du er sikkert blitt kjent med enormt mange, ja, spesielt damer her i byen da. Ja, ja, du blir jo kjent med mange. Når du treffer dem ute i gata, så er det jo alltid litt hei, og stopper igjen og prater litt med dem, for du får et eget samhold med enkelte kunder. Du gjør det. Elisabeth, er det sånn at du får prestasjonsangst når en sånn legende sier seg her, og du er ganske fersk i butikken? Egentlig så gjør jeg jo det, altså. Ja, jeg må si det at det blir vanskelig å fylle sporet etter Inger, men jeg har jo prøvd å skygge ned litt nå. I de 2,5 måneden, vel, vi har jobbet sammen, så jeg håper jeg har lært litt annet. Jeg tror det, altså. Og du har rukket å bli glad innen du jo? Å ja, jeg har det. Ja, voldsomt. Ja. Kommer til savnene. Jeg gjør det. Hei, kan jeg hjelpe deg litt? Du, jeg så at dere hadde de der fine blestpansjonene. Blestpansjonene, ja, de har vi her. Ja, ja. De er kjempegode. Er det noen bestemt farger du har tenkt deg, eller? Ja, er det kun de fargene dere har? Akkurat nå ser du disse fargene. Ja. De ser sant ut. Du ser hvor store de er. Ja. Og i pris så koster de 2002. Ja. Ja.
Unnskyld, bare for å bryte inn, har du fått med deg at det er Inger sin siste dag her på Kristina Modell i dag? Åh, er det det, ja? Ja, det er det. Ja. Ja, hun er jo innom av til oss på Ekkonsett av blomster, og da er jo knallgrei og ganske grei kun til å ha med å gjøre. Og du jobber rett over gata nesten, du da? Ja, men vi er egentlig litt naboer. Ja, vi er nesten det. Veldig gode naboer. Så dette blir litt kjipt når hun forsvinner fra gatebildet her? Ja, det er ikke det kjekkeste, men... Sånn som skjer. Det er sånn som skjer, og hun har gjort sin gode innsats, hun også. Det. Men kommer du tross alt til å takke ja til tilbud om en lørdagsjobb i ny og ned, eller? Ja, jeg skal ikke se bort ifra det. Det kan jo være kjekk å ha sånn en gjestopptreden av og til, vet du. Det kan det jo. Ja, for hva skal du gjøre ellers i pensjonisttilværelsen? Jeg skal nok alltid finne noe å gjøre på. Det trenger ikke være det for det. Men også kommer jeg innom det, som jeg sier, det kommer tilbake igjen. Gode arbeidskollegaer, godt miljø. Ja, og ikke minst masse kjekke kunder. Ja. Takk for nå. Du, da ses vi plutselig. Du kommer innom og besøker. Ja, det gjør jeg. Trenger vi en lørdagshjelp, så ringer vi. Det får du gjøre. Ok. Ha det godt. Ha det.